Dag 1, onsdag, det er Kingsland Oslo Hårshow, det er regn, men humøret er på topp, og vi er klar for å ta turen ned til Telenor Arena. Ok, folkens, da har vi kommet frem til Fornebu og Telenor Arena. Skal vi prøve å finne stallen her. Nå er jeg så heldig at vi har vært her før og sett på dette arrangementet, men vi har aldri vært her med hest. Litt dårlig skilt da, for hvis du er nybegynner her, så kan du kjøre litt zigzag. Men vi skal nok finne frem. Vi må bare ta fart og så kjøre på. Så her tror jeg faktisk ser ut som at det kan være inngangen til stallene. Nei, det er det ikke. Det var for høy kant å komme inn med bil, hvertfall. Så da får vi kjøre litt videre. Så får vi se om vi har noe kontrollsjekk på oss her, eller om, bare, ja, om det er bare å finne frem. Ser ut som en sånn liten general kommer ut og møter oss nå. Vet du hvilken stall du skal stå i? Nei. Det lå ikke ute noe oversikt på det. Ja, men jeg har... Du har det her, ja. Da er det bare å finne hvilken stall vi skal stå i. Her kommer en stall Hafrskjold. Det som er greia her er at det er mange som kommer med lastebil. Du frem til å ta fulle frem selv, vet du. Ja. Finne på den. Og så skal hengeren stå her? Ja. Ja, for da tar du... Når du finner boksen og alt det der. Ja. Og så laster du ut fort. Og så kommer du opp hit, så skal vi parkere hengeren her oppe. Ja, så kjører vi, nå pakker vi siden av de hengerne, bilene som den pick-upen med henger der. Ja, ja. Rett nedi der. Ned, skal parkere bare ved siden av de? Ja. Det er boksen 701. Ja, men der står navnet på der. Ja. Perfekt. Super. Da får vi rulle videre. Litt bumpy roads, men det er liksom kraftig regnskyld. Det er ikke så bløtt som jeg trodde kanskje det var her, men det kommer til å bli. Hei. Da har vi funnet stallen, og vi har fått funnet boksen vår. Så da er det liksom å laste ut alt sammen. Og så komme seg inn i stallen. 8 staller, sikkert flere. Stort område. Veldig mange bor jo i disse lastebilene. Da har jeg truffet 2 stykker her, som jobber som stallvakt. Hva heter dere? Caroline, Amanda. Og dere, ja. Hvilken oppgave er det dere har her da? Passe på at alt er i orden her, og søppel tømmes og sånt. Amanda er det. Ja, men det er fint da. Ja, men da kommer vi til å se dere helt til søndag, da. Eller skal dere jobbe bare i dag? Så helt til søndag. Helt til søndag, ja. Hvor er dere bor igjen da? Ja. Men nå bor vi rundt i Oslo, altså. Er dere mange som har kommet hit, eller? Ja, vi er vel 20 stykk, kanskje? Ja, fra Fjordane Folkeskole. Er det kult? Og da får du være vakt. Da får du være vakt. Ja, men da, er det, så dere er 20 stykk som er her? Ja, sånn cirka. Ja? Kult. Ja, men da har jeg kommet til å hilse på dere mange ganger, sikkert i løpet av helga. Ja. Fint. Første dag over her på Kingsland Oslo Hårshow, ankomstdagen. Det viste seg at det var ikke lov å filme inne på stallområdet, så da, på grunn av FAI-regler. Så da måtte vi bare ha slettet alle filmene våre som ble tatt der inne. Det var noen timer, så dessverre, folkens. Men det som skjer der inne er jo at vi laster av hestene fra hengeren, og så er det å finne sin boks, og så er det å ha på litt flis som man kan kjøpe, og man også kan kjøpe høy. Nå er det så mye regn at det er konteinere, og da er det gratis med flis som man kan trille på så mye man trenger for at det skal være tørt og godt for hesten. Det har jo med hestevelferden å gjøre, og det er bra. Ellers har det vært litt sånn trening og et sjekk, og ny dag i morgen med konkurranser, så da er vi i gang. Over og ut, god natt.